Ok, roadtrip i USA. Med andre ord, vi trenger en bil med plass til sykler, og som vi kan sove i. Der har vi den. Plukk stier fra øverste hylle, og sett sammen en relativt lang kjørerute. Plasser bilen i nydelige omgivelser. Sleng på 3 ivrige syklister, og syklene deres, og så er det bare å begynne å kjøre. Men så var det bare et lite problem. I dag er det 28. mai. Jakob er på besøk i Sogndal for å sykle sti. Og det er 4 uker til avreise til USA. Hvordan går det, Jakob? Det går bra. Thumbs up. Det hadde seg nemlig slik at Jakob hadde et ublidt møte med et av de nærgående trærne utenfor Sogndal, som resulterte i 3 brudd i hånden. Legen delte på ingen måte vår entusiasme for roadtrip i USA, og formante at gipsen måtte bli værende på. Og det er tøft å forlate bestevennen vår for å sykle sinnssyke stier på en stisykkeltur vi har planlagt i 1 år, mens han må ta en løpetur for å få noe ut av dagen. Og det sier jo litt om Jakob, som tok rollen som dronepilot, hygienisk ansvarlig og sjåfør, mens vi var ute og syklet berg- og dalbanestier hver dag. Men så er det jo vanskelig å la være å sykle når du bokstavelig talt hadde verdens beste stier rett utenfor bilvinduet. Jævlig bra teipa. Er du vant til det? Nei, jeg må prøve nå, ass. Jeg kan ikke sitte her og vente lenger. Hva kjennes det ut? Det er jo ubehagelig, men for litt bra teip på nå, så tenker jeg det... Her tror jeg, ass. Og etter bare å ha filmet Andreas i mange dager, så var det utrolig godt å både se og høre 2 syklister foran kamera igjen.
søren for en sti. Og når stemningen i gruppa er god, da blir humoren tatt til tilsvarende nivå. Ok, gutta. Nye fargerike sokker i dag. Oi, de er jo fine, da. Men Jonas, sjekk de her, da. De har vært av kaka. Men gutta, vi er jo i Amerika, er vi ikke det? Nei! USA! USA! Oi, oi, oi. Greit nok, så må man inngå et lite kompromiss med komforten om man skal sove i en van i 14 dager. Hvor høy er du, Andreas? 1,90 er jeg. Og hvor lang vil du anslå at soveplassen din er? 1,40. 40. Ja. Tilfreds med det? Ja, så jeg ble veldig god på fosterstilling. Ja, ekspert, vil jeg si. Så det funker helt utmerket. Og selv om det stort sett gikk veldig fint, så må man noen ganger være litt kreativ på hvordan man skal få vasket seg. Men så får man jo også latterlig bra sykling når man kan kjøre akkurat hvor man vil hver eneste dag. Så ligger det jo litt i konseptet roadtrip at det blir noen timer i bil. Men så fikk vi også besøkt helt unike områder i USA. For eksempel så er dette klippet tatt dagen før dette her. Og selv om vi måtte stå opp 3:30 på morgenkvisten, før sola, for å ikke smelte bort i ørkenen, så fikk vi betalt i form av heftige soloppganger. Og da er det jo plutselig ikke så ille. Særlig ikke når resten av dagen arter seg på denne måten. I'm slowly drifting to you. So stars and planets are
a billion